men jeg ombestemte meg etter en stund. Dette det titlen jeg har fått på foredraget. Jeg fikk også en del spørsmål, de skal jeg svare på. Og jeg går for alle kan lese. Hvis ikke, så må det komme nærmere. For jeg har ikke tenkt å lese opp det som står der. Det kan ikke være nødvendig. Det siste med fallgruve det at man må stoppe og slutte å være så navlebeskuende som man til tider er. Dette meg. Det liksom et yndlingstema. Det skal jeg også hoppe fort over. Ja. Så skal vi prøve å se litt på denne næringen vår med litt annet perspektiv enn vanligvis. Det kan ofte være nyttig. Jeg har laget noe, det skal jeg heller ikke holde foredrag om, men jeg har laget Norgeshistorien sett med fiskeøyne. Og jeg stort sett har stjålet bilder som jeg egentlig skulle betalt for. Men siden jeg ikke holder dette foredraget noe sted, så er det ikke så farlig. I Norge er fisk alt. Særlig hvis man ser historisk tilbake på det, og hvis man ser det i øyeblikket, så uten fisk hadde vi ikke hatt Norge. Vi har hatt kunst om fisk fra 3000 år tilbake, og i dag er det mange artister som tegner fisk, urfisk. Vikingferdene, da startet vår handel med fisk. For det var ikke slik at vikingene nødvendigvis bare var sånn litt voldelig av seg. Det øverste bildet er antagelig en munk som har pruta på tørrfiskprisen. Og da, ja, men det gjør du ikke ustraffa. Men handelsruter og funn viser at det var handel med fisk. I hvert fall 1000 år tilbake. Fisken var jo viktig for inntekten til staten. Det var jo derfor kong Øystein, for å øke fangstene i Lofoten, lagde litt når han begynte å bygge rorbuer. Fisken var viktig. Det var nasjonsformingen i Norge var basert på inntektene fra fisken. Man finansierte byggingen av Nidarosdomen. Dette viser også hvor viktig fisken var i utformingen av nasjonal politikk. Hadde det ikke vært for fisk, så hadde vi ikke fått kjøpt alkohol i Norge fortsatt. Og det er jo viktig. Det var fisk som gjorde at vi stemte nei. Jeg er fra Bø, der jeg stemte ja da. Det var ikke lett. Noen onkler hadde det veldig gøy etterpå. Så hadde vi 94. Den dagen der, da det ble annonsert at Stoltenberg skulle bli fiskerikommissær, da skjønte jeg at dette må jeg stemme mot. Det gjorde jeg. Denne her er interessant, for det viser også utformingen av oljepolitikken, hvilken betydning fisk hadde i den politikkutformingen. Hvis man sammenligner norsk oljepolitikk kontra fisk med den engelske, så er det en stikk motsatte. I Norge så må man dekke over rørledninger så man ikke skader fiskeredskaper. I England er det motsatt. Skader du et oljerør, så må du betale. Når vi har oljesøl, så skimmer vi det vekk for at det ikke skal synke ned til fisken. I England stør de på disperasjonsmidler sånn at det synker ned til fisken for de skal beskytte fuglene. Det finnes ikke noe Royal Society for Protection of Fish, men et for bird. Havlandet, dette er interessant. Hvis man leser det innstilling fra 1815, da sa man at fiskeriene, særlig hvis man la mer vekt på havfiskeøyne, så kunne fiskeriene forbli Norges viktigste gullgruve. I 2002 så formulerte vi Fiskeridepartementet en visjon som sa verdier fra havets Norge fremtid. Nøyaktig det samme som Stortinget sa i 1815. Så det er suksessfaktor nummer 1, for det var det jeg skulle snakke om. Det er at fisk har vært viktig for nasjonen sett i stort. Og derfor blir det tatt hensyn til. Vi har lover, Gulatingloven, 800 og så fremover.
Vi hadde utkastforbud i Gulatingsloven 1215 år før EU. Så suksessfaktor 2 at vi har hatt lovverk og regler som i samfunnet og i fiskerinæringen som internalisert. Og enten man tror det eller ei, så etterlevelsen høy. Det var suksessfaktor 2. Så det mange fortellinger om fisk. Vi hadde dette skipbruddet på Røst i 1432, og noen 100 år etterpå, 589 år siden vi begynte å sende fisk til Italia. Samme fiskebestand, samme fiskefelt, samme fiskevær, samme produksjon, samme marked, som gir biologisk, økonomisk og sosial bærekraft i snart 600 år. Dette helt fantastisk. Så begynte man å lage klippfisk. Man selte til Brasil i 1843. Man selger fortsatt klippfisk til Brasil. Det var 50 hermetikkfabrikker i Stavanger. De var ikke så store, men de var der. Kong Oskar. Da hadde vi fiskeboller og tran og diverse. Prosjekt Japan. Vi endret matvanene i Japan. Så suksessfaktor 3 var at fisk mat. Det veldig mange som glemmer at fisk faktisk mat. Det derfor vi fisker. Vi ikke for å være slem, det for å lage mat. Sjømateksporten går opp. Statsbesøk i Brasil. Kongebesøkere, jeg har vært med på noen av disse turene. Bedre markedsfører finnes ikke. Så det suksessfaktor 4, at vi har et system for markedsføring av fisk som absolutt det smarteste som finnes. 2 viktige eksportkomponenter, kaffe og lastebiler. Og så, som vi ser, så var ikke det noe sånn, havforskere smilte ikke da heller. Vi har fiskeridirektorat, havforskningsinstitutt. Vi har gjennomorganisert. Og vi har et fiskeridepartement. Vi hadde et fiskeridepartement. Så det suksessfaktor nummer 5. Verdens absolutt beste fiskeriinstitusjoner samlet sett. Så krangler man om råfiskloven. Det har man gjort siden 1938. Dette da innovasjon. I 500 år så endret man hvordan man bygde hus rundt i Europa. I Norge så fisket man i de samme båtene. Det var null endring. Kom motoren, et av djevelens verk. Og dette noe som veldig så heter det sidespor, det skispor. Fornying har ikke opprinnelig liksom vært det store ting i Norge. Det det jeg kaller for Magne Murmo-syndromet. For oss som oppe i årene så husker vi han den siste som vant VM på ski, på 3 ski. Og skiforbundet var selvfølgelig mot plastski og alt mulig annet. Særlig damer på ski en uting. Men Nordlandsbåten var vel egnet til motorisering, så det gikk lynfort når de først begynte å skjønne at det var en god idé. Og så kom det riktig fort. Ekoloddet, det en artig historie. Den båten der, signal 3 fra Fiste, var en elendig båt. Det var omtrent dårligst hvert år. Men skipperen var en belest mann. Han kjøpte første ekoloddet, kom til Norge i 1934. Og det beskrev hvordan Fiste, de heiv nota her og der. Det var ikke fugler å se. Og de fikk fisk hver gang. Trolldom. Nei, ekolodd. Så kom han hjem fra 2. verdenskrig, og da hadde man jo funnet måter å detektere russiske ubåter på. Så fikk Simmerad fått lov å lage ekoloddene for norske fiskere. Så fikk vi Astik i 1952, en båt herfra. Og så hadde vi, det var stoppet opp her, Kraftblokk i 1957, Finnmarksbåt. Libas, jo ikke akkurat umoderne. Det her har jeg regnet litt på. Hvis med denne vaksineringstempoet i tallene ned 5,4 millioner mennesker i Norge, 10,8 millioner doser av alle skal bli ferdigvaksinert. Hvis vi hadde kjørt 2 skift av 7 timer hver dag,
så hadde vi vært ferdig vaksinert 7. februar. Og det da suksessfaktor nummer 6 fra robot til robot på 100 år. Hva suksessfaktoren bak norsk vannkraft? Men også vet jeg. Må det være vatten da? Skitvær. Mye nedbør. Så vatten poenget. Så hva så suksessfaktoren på norsk fiskeri- og havbruksnæring? Det næringsrikt vatten. Jeg skal komme tilbake til det. Det var et poeng som ble sagt som. Kan jeg få noe å drikke? Så vi skjønner så var det planlagt. Nå er det nok historie. Skal vi se litt fremover. Og dette et godt poeng. At når man ser på fremtiden, så det fordi at det der vi skal være. Suksessfaktorene, de så sånn ut. Nasjonal betydning, rammebetingelser, fiskemat, markedsføringsapparatet, institusjoner, teknologien og næringslivet. Skal vi se hvordan det går. Takk skal du ha. Eller hvordan det kanskje går. Nasjonal betydning. Det veldig mye snakk om havet. Men fisken på en måte ikke fokus. For et glass til, så tørst var jeg ikke. Solberg, der skal man produsere 23 ganger mer kraft. Og flytende solcellepaneler, alt dette tar jo betydelig plass. Fisken, føler jeg, i dag tilsidesettes i den fremtidsvisjonen om havet vårt. Rammebetingelsene, det økt uforutsigbarhet, det har vi snakket mye om her. Kunnskapssvake beslutningstakere, jeg skal ikke nevne hvem jeg tenker på. Dette en positiv suksessfaktor. Fiskemat blir stadig flere folk som må ha mat. Så det en driver. Markedsføringsapparat, det under press. Det noen av de største som synes de betaler for mye, så de vil betale mindre, for nå har de fått all nytten av det da de selv var mindre. Sånn det. Institusjonene. Havforskningsinstituttet, fra ressursrådning til naturvern, og jeg ikke fra Norge, jeg fra Bergen, det noen som synes. Direktoratet går fra sektorforvaltning til anklager. Departementet partert og spredt. Og organisasjonene driver med smuglerkrangel. Så det der svakere enn det har vært. Teknologien jo kjempemessig. Næringslivet hav, vi mister ikke Golfstrøm med mindre kloden begynner å dreie rundt i motsatt retning, og sjansen for det minimal. Men hvem får bruke havet i fremtiden? For det det som det viktige. Nå begynner jeg nærme meg poenget. Sånn, oi dæven. Se det her. Hva det den makroen? Hallo? Jeg må gå tilbake her. Ta en pause. Hva faen er det som skjer? Her går det av seg selv. Klarer å stoppe den. Hvordan det noe stopp? Skal vi se. Nå får vi en rask repetisjon. Repetisjon viktig. Havforskning. Motorer. Magne Myrmo. Dette var ikke planlagt. Jeg beklager det. Så det jeg skulle si var hvem å bruke havet. Sånn var det. Det norske havet, man rodde og man seilte. Det var stort, det var vårt og det var utømmelig. Flymotor, det var samme, det var god plass. Så ved olje, det klarte man å løse ganske fint. La oss si at oljesektoren har tatt 5% av den norske havflaten.
fiske- og skipsfart fremme. Så vi har ikke hatt noen problemer. Det har vært god sameksistens. Der. Det er plass til alle. Til og med Kjell Ingebrigtsen fra Fiskelaget kan være der. Hva skjer så? Jo, det grønne skiftet. Hva bringer det? Jo, man skal ha verneområdet 30%. Det har Norge sluttet seg til. Men man er ikke sikkert man skal det selv, men noen andre skal det. Så det mener sikkert alle, så da får vi se hvordan det går. Spørsmålet er, skal man tillate fiske der? Hvis ikke, ja, så gjenstår 65%. Så skal man vindkraft. For å få de volumene man har tenkt, så må man bruke de der tallene der dere begynner om. Det er bare eksempler. De er tatt ut av løse lufta av meg. Og så skal vi ha mineralutvinning, vi skal ha bølgekraft, vi skal ha havbruk, som også trenger litt areal. Så skal vi ha fritidsaktiviteter og turisme, tar litt aktivitet. Så der gjenstår 42% av arealet. Da blir det jævla trangt. Så dette er utfordringen. Vi prøver på det siste. Det blir trangt. Det blir veldig trangt om plassen. Og da er jeg ferdig. Takk for meg. Det var 82 lysbilder på 18 minutter og sånt. Ja, apropos produktivitet, så var dette veldig imponerende. Men jeg kan love deg, det tar lang tid å lage det der. Takk for et veldig godt, som er navn nå. Godt og ikke minst morsomt og fornøyelig foredrag. Jeg fikk en hel masse inspirasjon, så noen av historiene dine kommer igjen på Norges Handelshøyskole til høsten, så du er hjertelig velkommen å høre på hvis du vil. Bare du har kildeanvisning. Ja, og her er boka, vær så god. Skal du ta med deg 2 glass vann hvis du ønsker? Skal jeg ta med den her? Skal jeg... Ja, via Er det ingen som vil ha spørsmål? Jo, spørsmål, jeg glemte. Ja, unnskyld. Er det noen som har spørsmål? Til bilde 49. Jeg kan være veldig alvorlig også. For eksempel så vil jeg gjerne si at den strukturmeldingen bidrar ikke til forenkling, men kun til forvirring. Ja. Så ingen vil spørre noe, så skal jeg gå ned. Der har kommet et spørsmål. Ja, Otto Gregersen fra Fiskerlaget. Du var vel ganske nært med oss å si at de nesten ikke har noe fiskeridepartement. Kan du utdype det litt? Ja, så jeg sa ikke det var vi ikke har det, så det var partert og delt. Det var jo et verdikjededepartement som var bygget opp, som da for 7 år, da den Solberg-regjeringen trådte til i, hva blir det nå? Ja, det blir snart 8 år siden. Slo det sammen med Næringsdepartementet, men først ble noe skilt ut og sendt til samferdsel, og så ble det som var gjenstod ble da fordelt på 4 avdelinger, og nå er det 16 seksjoner i Nærings- og Fiskeridepartementet som jobber med blått, uten spesielt intensiv koordinering. Så jeg synes at fiskeriforvaltningen er svekket kraftig som en konsekvens av denne parteringen. For ja, derfor mener jeg det. For det er vel slik at hvis vi skal ha en sterk næring, så trenger vi sterke institusjoner
både på forvaltning, forskning og næringslivssiden. Kan ikke det være en fordel at den Forvaltninga er svekka. Men hvorfor skulle det være hvorfor skulle et dårlig lovverk være en fordel for noen? Nei, man kan ha god forvaltning, og man kan ha dårlig forvaltning. Ja. Og du får jo ikke god forvaltning av et dårlig organisert system. Nei, ikke vært dårlig, men du får ikke et god forvaltning, fordi det er mange som jobber med det. Nei. Dette her handler ikke om antall. Nei. De er like mange, men de er bare spredd for alle vinder. Ja. Og noen er pensjonert, sånn som jeg er. Pensjonert. Otto, var det et greit svar? Er det flere spørsmål? Her kommentarer? Nei, du må gjerne si hvor du skulle foredra neste gang. Jeg kommer gjerne og hører på. Jeg er i København 1. oktober. Ok. Vi får se om vi får det til. Så kan du invitere meg på Handelshøyskolen. Ja, jeg skal gjøre det. Du kan komme og gjestforelese. Ja. Ja, det skal jeg gjøre. Det skal jeg love deg. Takk skal du ha.